Herren være vittikon. Lad nokon øll bia. Herre var god himmelske feir, vær tøkkun der fire, at du av store nøye og miskuntøyne hever endurfødt okkom til livande vågnar, fire oppreist Jesu Krist fra deion, og vær bion til. Hjelp okkom vi heile i andatøynen at vit med kjenna kraftina av oppreist hansara og samfellet i lyingen hansara, og få nøye til at livet utøy nudja levneie, og så leis vinna fram til oppreisen tæra selo, og hina evig gleina kjater, fyrir elskulige son tøyn Jesus Krist var han Herra, som vi tær liver og rævur og einleika heilige andans, ein sannur god altur og evir atlar. Og så leis stendur skriva tja Lukas evangelister til jo så leis og Jesu navnet. Og så i angel herrans stod tjataimon og dord herrans ljømaie rundan omteir og teir var ekvilja øttafotler. Og angelen sier vitteir, øttest ikkje tog sui, jeg kunnkjer tikkun ein stor glede på som skulle være fyrir alt fölkje. Amen. Gjørs vel sett i gang. Så får jeg be William komme opp her. Sinja. Torleivur var ekvig gåi vi appabøttene, og det var ekvig gåi han, og nu kommer appasonen William. Sinja, for jeg kun sannsyn What Sweeter Music etter John Rotter. Gjørs vel, William.
Nøye ver vi okkon og frier fra gode feir okkara og Herran og Jesus Kristi. Amen. Læton okkon ødel bia. Gå og god og feir okkara, vi takkar deg for livet og skapande verste. Takk for livsmåt og gåar dier du gav okkon, og takk for stol og styrk og tung og døvun. Takk at du vil liva okkara liv som menneske, gavst okkara liv, meining. Vi takkar deg for at du har lært okkon vita, at vit bæði tøy gongur vi og tøy gongur mót, bæði í lívi og deyja og tøyne. Vi takkar deg fyrir tøy mennesju du sendi og okkara lúslei, og takk fyrir alt du gavst vi honum vit der bera aftur til tøyn. Gjev okkun öllum að vera tæmon trygg som du enn lyder okkun til. Fylg okkun öllum leien okkara og öllum versti okkara. Lær okkun kvann det at livet av tar trygg, tar vogn og tøy kærleika tu hev lagt ui okkom. At vit med vera okkara medmenneskjon til sikningar og oppbyggingar og hervi til æro. Varveit okkon og okkara og i luive og deia tjatt her til eina sæle oppreisn og Jesu navne. Amen. Her vi børna tja torleive skulle vi stekka av etter løtna. Vi har lesa et brot ur Apostlasøvne ur 26. kapitlet. Tui at av hese nått stod tja mer ein angel fra gode som tilhøyre, som eisne tjene, og sier, øttas ikkje Paulus fyrir keisaran eit å koma, og sui god hevur miskunnsamliga givet her atlar teir, som jo i sjåferne vitt her. Hevet tui godt rest, men tui at lutja god, at det fyrir genga så leist, som sagt vi med. Bråte vid just av lise tidsi ur einum kapitle ur Apostlasøvnen, og fyrir tega kunde veri a skai og i sjåmannskapet etla kundleika skip. Paulus og lærersveinar flyttur ombord av skip og atlas her til Rom, men der kom oss her i Øtnarvevor og stranda og Malta. Lykke som vi hørte lise fra altaren og Janne ur jólevangelien hin vekra enkla sønnsyn jóla nått, og vi sier vi hyranar at gledebøyene våre for ødel, for alt falskje. Høyra vi atter her ein angel og sier øttast ikkje, ver ikkje bensjen. Ofta brukar vi årensna englar folk som får okna kjenne okna vel, som visar gøsko og hita. Ja, kanskje høskande jeg brukar myndene angelen, skipasynnesmannen Torleif, han kanskje har brukt metoder, ver han ombord av skipen under Paulus, og var vi at sikla av land og Malta. Men, og i det synsja vi hin hotla angelen, som vi just har sunnkje. Og vi minner okkur av til dyra bæra vi livenum. At finna til gåa attur, etla om ikke anna finna fram til paradiset. Og i Salmen 18 nå, synsja vi ljósins angel og i tøyingsne tja sistnabaten og Gunnare, ljósins angel som kommer av himmene at kyssa menneskene. Ja, jólun synsja englander at vi skulle ikke øttast, ikke være bensjen. Men sies må at jólene og år gjørdes arvise og tinkre tja tikkun og okkun, og i vår gå vi Torleif. Tinkre enn tid at råkna vi. Og årsens stidsta og myrkasta dege trein han inn i hitt evige ljøse. Torleifur Høydal var føddur nirja Frisberg under krunnen 23. april 1944. Foreldrene våre maskinarbeider Sigmund Sofus Høydal og hustru Anne Marie født Poulsen som skriva stender i kyrkjebåkene. Det var som så nekver erføringar stongter inn i Danmark under krunnen til ikke være siklande eller enn minne flikvande mittlen Londone. Men det var korsene mittlen det første å komme heim atter etter krukslåk. Og mittlen det var lytle, årsgamle Torleifur eisne.
Seitne var systeren Ranva født. De bo første årene ut ja rundinje, så gjerne i Veragøte og Torleiv gikk i nonneskolen. 22 år siden, i 1936, flytte Torleiv atter til Danmarkar og i Lestrar Ørendom. Og han til heian arbeid av skipasmine og tidlig pregg som elektromekanikere til Olav Rasmussen og i Hodnabø og maskinpregg fra forrige maskinskola. Nere leser han maskinverkfrøye vi Sirgrein og i skipsverkfrøye. Torleiv stilte en av tog som maskinmeister vi kraftblokka båte og arbeid av Lindø skipasmine i Ådense. Han fikk starv av Søfarsstyrelsen som skipa etter litt smæver i 1945, og han flyttet heim i 1976. Og i 1942 tok han vi som stjåre av skipa etter liten. Nere i Danmark hitte Torleiv og Janne, og de giftost 16. oktober 1940 og i Køng kyrkjo i Glamsbjerg søkn. Torleiv var fytter i hånden og mundt til flest og vita. Og Torleiv og Janne bygde seg et vekkert og hona litt hus og i Nikla Morsgøte og i Høyvik. Om det tilvilden kunne vi best gita men føringardagen tja Torleiv 23. april eitur Georgius. Det mester han som diskar hjørna. Torleiv var heknes mævur, ikke bare lia i hans nøkkan gær og gjør det verkan urstager, eisne fekst han vi sei og trønne. Ja, saman bygde de eit hona litt heim, og til skulle de eia, Torleiv og Janne. Det hever alltid vært hona litt, og vi først eisne nok så stort litt, koma godt tja tikkum. Vi nekk som glad fyrir at okkon undist koma kjenna tikkum og alt det som Torleiv og Janne gjør det fyrir bøtnene og vindfolk tarra. Som ein skilmaur Torleiv skriva ja Facebook, han var gøstligur, alt og vitt og gåa. Takk skulle det eia for det. Torleiv gjør det ikke nekvann hava borser ur seg sjolvun, men det var heller ikke neiot. Vi så noen sottlige sinnaleie og mildt og medfer gjørdes han korsene midtpunkt her han var. Kjemtelig kom til han eisende vera. Det var nok sent glemt da vi unge fikk han å danse makarena i korsen og Torleiv hei eisende som særlig måte at kjemte opp på. Han var eiagåur og som vekker unglinje munto eisne flere ungar damer hava lagt mest til hansara. Da vi som unger ena fyrir fortalt og fyrir Torleiv at onkur havnardama hei fortalt okkon hetta, så sier han sparskliga, som bare han kunne sia det, at det var det kan og sent å komme vi nu. Torleiv og Janne har vært fyrir myndalig. Yes, vi har helt ikke glemt det. Og saman finket hei Marjuna og Mass, og appabøtene Sjur, William, Leo, Sigmund og Søymen. Torleiv hei ser positivt livssynet hos han, som så nekva ånder, og i familiene eisen i 8 evnene av vise kjensler. Tarene kunne trilla nekv og lunge. Men dette eisen en styrke, og det jo heil menneske i fevna bei olvara og gaman og i livnum. Og i minnegar årene som her til langt å skrive om han, et år og i gongur atter. Han var alitis mau. Du visste hva det hei han. Håvast støyleren kanskje var ærvus enn at han gamle skipasens månene, så var ikke gynnsi på kompromiss, da tala var om trygt og sjånor. At det så omkring det kom til å være kanskje flås litt av bøttene som tannåringar til omkring sipsare kom mot en kæve og omkring skipet som Torleiv og Sva, det var så søk. I halvda tid, Marion og Mass beir bei erren og gled om at det var 8 Torleiv til pappa.
Johannen var ikke oførst det så var at genga ned og slatter at hint ta løsningen med reaksjon, etla jeg fer opp av gulv et godt dansekvöld, etla jeg sikla kring knøtten og fer av konsert i Operahusen i Sydney, så var det til. Et åretak sier navigare necesse est, at sikla nejut. Så les være ofta sagt. Men dette bare helten av åretaksen. Vi fotlar langt lever til navigare necesse est, vi være non est necesse. At sikla nejut, ikke at liva. Årene skal Pompeius eia, det sikst at han eier deg, ta han i åren 6,5 fyrir okkara, togjaraktning fyrir Krist, gav bo om a sikla eina lus neiva last vi kottene til Rom, hoast illevever vær. Og het åra tøtje a sikla neiot, ikkje liva, vi ofta brukt støver, situasjoner, ta avhåmalene tja fellesskapen, genga fram avhåmalene tja du einstaka. Torleivur var fellesskapsmævur. Han fikk folk at føle seg vel. Han var første formævur i Føringafellan og Fjone. Han spalte flåpølt, og som samførter tjåaldesmævur til ångan til organiseravur, tror han på landsens mått og meie, og alltid fyllte han vel vi i samfunnslagskjærsjen. Torleivur var som sagt lydelaten. Sjølvur kallet han seg skipa etter lids mann. Han var stjåri av stånden. Han røkte eisen nekv av lite størv, og bort rikvene kunne vi nevne at han var metingarmævur tja realen, han var semingsmævur, han var avlidsmævur av skipetliten, han var formævur og imiskun arbeidsbølkun og så framvegis. Men fyrst og fremst var han familjemævur. Gå, Janne og Marion og Mass, Robert og Sofia og öll Abba bøttene. Okkara tankar vi tikkun i det, og vi bia hinn allvalda styrkja tikkun i sorgene. Kærleikin som det største her i tilværende, bindur okkur saman, og han fettler ikkje borstur ta degin vidjar. Ta gjerst kærleikin til sorg og dyra bær minner. Tui større kærleika kunne vi ikkje eia enn å elska ein deian, ein som færen tui til deio krever jeg ikke av okkur. Løyve krever av okkur av liva, medan vi liva, og skapare verste krever av okkur, og god krever av okkur av vi gjør okkar besta, og tekka løyve i olvara. Og så tan kjenslan onkur til kom til okkun, vi kanskje ikkje rukko til, så godt at ukka seg vi åren til honom, som vi eisne byrja av hesa til og vi, nemlig Paulus, vi var ombord av skipen til Malta, og vi til Rom. Paulus skriver såleis, at fullviser som vi i tøy, at han som byrja i uttikkun gåan gjerning, vil fullføre han alt til Jesu Kristi dag. Eins og Paulus kunne vi være takksom, ta vi hugsom teg, som vi liv i middelen, og teg som færen undan okkun. Utan teg var vi ikke teg vi Og tog løtane det eisne mest av takklete og takk seme. Takk fyrir løyve og takk fyrir torleiv. Vi synkje om en løtom og en solme at etter at søkkur under mold, men omgang du takna ljove som gleder sjaler her av folk. Vi hese kristne vånene, og vi til kristne gleder båskapen som englene sjunker for hyren om jævla natt, lyser vi fri i minne om torleiv, vi minnene vi til kristne vånene om en gledelig oppreisning. Herren styrste tikkun og i være av, Guds frigjør vil vi okken ødlun. Guds frigjør vil vi torleive og Jesus fylgje ter. Amen.
så skal vi igen se om teknikken virker. William vil nu synge for sin bedstefar. Værsgo, William. Fra teimen som var av, I bilen med bedre enn hjertens tøkk. Tøkk til alt som og en kvann hatt, her var bedre til hjelpere I samband med gjerraferiene og
slik som kommet fylke det, og har sunt samtjenslo og imiskan hatt. Jeg får vinnelig å helsa, eller jeg får vinnelig å heita av folk om ikke å helsa på at det er hverandre og grøvene oppe i kyrkjegaren i Høyvøk. Vekkene på rånestøvna og tilmeldene vil ikke helt i det. Men jeg skal helsa fra Jani og si at folk hjertelig velkomne av støkken av gulvet ut i nødja og armen. Det folk hjertelig velkomne til. Etter neste solm, eller under siste ørende, så vil kistan borne ut, men først vil vi skulle reise oss og vi apostelen ikke kunne. At Herrens Jesus Krist nøye og kærleik Guds og samfella heilige antans vil vi okkom ötlun. Amen.